Lønstrav fra Jarlsberg med V5 som vi skal forsøke å hjelpe dere litt på veien med. Og det Stian som klar med sine forberedelser. Med en banker blant annet, Stian, som har to strake. Hva syns du om innsatsene til Katie May? Hun bra. Fremfor alt så har hun travet ok nå. Hun har slitt litt med gangen, synes jeg, men hesten veldig god. Og de to siste løpene synes jeg har vært bra, altså. Så hun har et veldig fint løp på papir, og jeg tror på toppsjanse for to Katie May. Hadde jeg visst at 4 Piquet hadde fungert ordentlig, så det et tett motbud, men nå det rustende saker hos 4 Piquet, så da Katie May et godt holdepunkt, og går det som det har gjort de siste gangene, så vinner hun igjen. Ok, da blir det en banker fra Stian i den fjerde avdelingen med Eirik Høytont i vogna. Høytont som du ser med vinnersjanse også i den første avdelingen, der med 6 Secret Light. Vi skal se på 3 Skylander Hill, som en annen som med innenfor dine tre. Ja, den hesten veldig fin form. Vi kan titte på løpet fra Bjerkebanen hesten gikk sist. Det var i april. Fjerde par innvendig, det Leisure Tile som vel vinner løpet. Skylander Hill sitter bom fast, og det en god hest i løpet, så jeg ranker 3 Skylander Hill først. Du nevner nummer 6 til Secret Light, den hesten viste forbedring sist, jeg synes hesten gikk et bra løp, så det en vinnerkandidat. Nummer 7, Faradiba River. Hun har diffus form, jeg vet ikke helt hvor hun står formmessig, men hun helt klart god nok til å vinne løpet. Så 3, 6, 7, det føler jeg meg rimelig trygg på står. Mm. En trio som holder, det sier Stian om disse hestene i avdeling nummer 1 i spillet, før vi skal løfte blikket til den tredje avdelingen, hvor du tenker at man kan låse på 2, og vi ser blant annet NY Play My Ace som skal gjøre sin debut for Kim Pedersen. Det en spennende fireårshoppe som god nok. Jeg tror på at hun med å slåss i toppen, men en Denali, hun slett ikke så verst. Et par dumme galopper nå, men hun vant til, eller hun bra, denne hesten Denali som nå står i innerspor. Sita Lavek vinner foran Glennis Attack her. Sita Lavek, knallgod hopp i grunnlaget. Glennis Attack som imponert kolossalt nå en stund, og vant på Forus på tirsdag på imponerende måte, så hun ikke dårlig. Denali som ble fjerde i dette løpet, så jeg låser på 1 og 5 i tredje avdeling. Greit, og da har vi råd til å strø på litt i de to øvrige løpet, i og med at vi har spilt henholdsvis 1, 2 og 3 hester. Ja, da bør vi kunne ha råd til noen få i hvert løp av de to andre og femte avdelingen i alle fall. Ja, så får folk vri og vende på bongen som de vil etter rådene som nå servert av deg. Takk skal du ha, Stian, for dine vurderinger, og så skal vi som vanlig ønske alle spillere lykke til.